Der er vi i gang. Gjort noe med den. Får det lagt inn. Og så roter han det til, og her skal Ulyd sette 1-0. Men det er en meget solid takling. Denne gang av Sandra Kumar. Og jeg får etter hvert lagt den inn. Men det blir noe gitt. Oi! Kommer det en mulighet via styring. Vi ser hva Ulyd kan gjøre på kampens første hjørnespark. Tar den korte varianten, Breistøl. Går for corneren og headingen. Det er ikke dumt. Og her kommer Lyn. Der er Breistøl. Skal han gå selv. Har også med seg alternativer. Og så er det en mulighet. Men Storsvian er der. Stefors er det Grorud som kan komme på en overgang. Duboy. Finner Sereba. Hva gjør du her, Sereba? Banker til. Og så er det nok en mesterlig redning. Fortsatt 0-0. Nei, 0-1 til Egersund. I det Sereba får muligheten. Beck prøver å finne Årflot. Ikke det mest heldige mottaket. Her da Duboy. Banker til! Og Grorud går opp i 1-0! Slås den inn. Skal Lyn få 1-1? Det gjør de! En herlig heading av kaptein William selv. Mot Arendal, 2-1 borte. Sereba drar seg lekkert forbi. Får han gitt den til Ristov, som banker til. Bidratt. Og så legges den inn, og her Sereba! Grorud opp i 2-1! Får gitt den videre til Sandra Kumar. Har litt rom å boltre seg i. Innlegget i retning Kristov. Og så Årflot. Grorud med mest ball i øyeblikket. Sandra Kumar får en nydelig ball. Har med seg Dubois, som også blir spilt. Innlegget er bra. Sereba! Først på den Sørli Henriksen. Mindset igjen. Slås inn. Og så bankes det til. Blir et langt innkast her fra Håvard Mindset. Har vært et angrepsvåpen for Lyn gjennom sesongen. Banker til. Og så er det en Dubois. Herlig tunnel på Bydal. Gir den videre til Årflot. Skal han fire av? Gjør det. Men over mål.